kjent låt, det. Jeg ga ut min første CD for 9-10 år siden. Det var, jeg opptrådde en del med Jahn Teigen, og spilte inn 3 låter i studio hans i Oslo, på Aker Brygge. Og var med han på en del konserter, og det førte også med seg invitasjon til Amerika. Så jeg har hatt opptredener i masse stater der borte. Og det største var i 2003, når jeg fikk opptre i 50 stater på direkten i største radioshowet i Amerika. Så det var veldig moro. Fra den første CD-en min, så er det en sang som jeg bruker veldig mye i alle konserter, og den kjenner dere, den heter Anthem for Chess. Vet du hvordan lyden er? Er den grei? Ja, fint. Ja, det som
Skal vi se på den følgende lista da i nå har vi høsten, snart er det vinteren, men det er høsten. Men likevel, Hans Einar, du ønsket deg faktisk våren. Og jeg enig med det, jeg. Absolutt. Foretrekker våren framfor høsten. Men, vi får ikke gjort noe med det. I hvert fall så kan vi gjøre det nå at vi spiller Våren av Grieg. Skal dere føre. Takk. Ligger han altså her på tida, hva?